Leksjon 1. Markedsstrategi. Vi må iverksette en omfattende konkurrentanalyse for å effektivt evaluere de siste markedsendringene. Det er en veldig god plan. Vi ønsker å ligge foran konkurrentene i dette ustabile regnskapskvartalet. Jeg har lagt merke til at vår primære rival nylig har økt sin tilstedeværelse på sosiale medier ganske betydelig. Det er mye hype rundt deres nye initiativ for bærekraftig emballasje, som er populært blant yngre forbrukere. Det er kontroversielt om miljøpåstandene deres støttes av transparente data, eller om det bare er smart markedsføring. Uansett hva sannheten er, må vi sørge for at vårt eget merke forblir relevant og fortsetter å tilby overlegen verdi. Jeg skal delegere oppgaven med datainnsamlingen til det yngre forskerteamet innen slutten av ettermiddagen. Vil du også vurdere å undersøke deres nylige oppkjøp av det lille programvareutviklingsfirmaet? Faktisk tyder oppkjøpet på at de forbereder seg på å integrere kunstig intelligens i kundeservicen sin. Vi må ikke sakke akterut innen teknologisk innovasjon hvis vi ønsker å opprettholde vår nåværende markedsandel. Jeg har til hensikt å utarbeide et strategisk forslag som skisserer vår respons på disse nye industrielle utfordringene. Din evne til å forutse konkurrentenes bevegelser er en av dine mest imponerende profesjonelle egenskaper. Jeg synes at nøye observasjon ofte avslører de subtile intensjonene bak et stort selskaps offentlige handlinger. Jeg skal bistå deg ved å gi deg det siste regnskapet fra våre sekundære konkurrenter til sammenligning. Det vil være uvurderlig, ettersom vi trenger et helhetlig syn på hele landskapet før vi presenterer det for styret. Jeg er sikker på at vår proaktive tilnærming vil gi positive resultater for våre aksjonærer i de kommende månedene. Vi må forbli flittige og tilpasningsdyktige ettersom tempoet i global handel fortsetter å akselerere raskt. Jeg vil samle funnene våre i en klar og konsis presentasjon til møtet vårt tirsdag morgen. Jeg ser frem til å gjennomgå det endelige utkastet når du har syntetisert de viktigste datapunktene. Leksjon 2. Sosiale nettverk. Det er helt normalt å føle en følelse av nøling når man går inn i et rom fylt med ukjente fagfolk. Jeg har flere karrieremål, men hvordan skal jeg henvende meg til folk og starte samtaler uten å føle meg pinlig? Du bør begynne med en høflig introduksjon og kanskje stille et spørsmål om deres nåværende profesjonelle prosjekter. Det er en trendy oppfatning at man må ha en perfekt innøvd, elevator pitch, for å lykkes. Det gis mye hype til slike taler, men jeg synes at en ekte og autentisk interesse for andre er langt mer effektivt. Det er kontroversielt om man bør diskutere personlige interesser eller strengt holde seg til faglige temaer under disse arrangementene. Jeg tror at å finne felles grunnlag utenfor jobb ofte bygger et sterkere og mer varig profesjonelt forhold. Jeg skal prøve å finne personer som deler min lidenskap for miljømessig bærekraft og bedriftsetikk. Det er en utmerket strategi, ettersom felles verdier gir et naturlig utgangspunkt for en meningsfull dialog. Hvordan avslutter jeg en samtale på en elegant måte når den har nådd et naturlig stoppepunkt? Du kan takke dem for tiden deres og uttrykke et ønske om å følge opp med dem via en profesjonell digital plattform. Jeg skal øve på innledningen min med kollegene mine før hovednettverksøkten begynner i kveld. Selvtillit er en ferdighet som forbedres med tiden,
så ikke la deg motløse av noen få innledende nølinger. Jeg synes rådene dine er veldig praktiske, og de har redusert nivået av sosial angst betraktelig. Jeg hjelper deg gjerne, ettersom det å mestre sosial stil er like viktig som dine akademiske prestasjoner. Jeg skal holde kroppsspråket mitt åpent og opprettholde et vennlig uttrykk for å virke mer imøtekommende overfor andre. Det vil garantert hjelpe deg å virke selvsikker, selv om du føler deg litt usikker innvendig. Jeg er klar til å starte økten nå og bruke teknikkene vi har diskutert i dag. Jeg ønsker deg lykke til. Jeg er sikker på at du vil knytte mange verdifulle kontakter i dag. Leksjon 3. Karriereveier. Vi bør undersøke dine personlige interesser for å finne ut hvilken profesjonell vei som vil gi deg mest tilfredsstillelse. Jeg liker mange forskjellige aktiviteter, men jeg synes det er vanskelig å velge en retning for universitetsstudiene mine. Du kan passe dyr og bli veterinær. Hvis du liker å lage mat, kan du bli profesjonell kokk. Det er en økende interesse for grønne jobber, som fokuserer på fornybar energi og økologisk restaurering. Det gis mye hype til karrierer innen teknologi, men mange yrkesroller er fortsatt svært kontroversielle og undervurderte. Jeg tror at ethvert yrke bidrar med noe unikt til stabiliteten og velstanden i samfunnet vårt. Jeg skal gi deg en liste over praksisplasser som lar deg følge fagfolk innen ulike felt. Tror du at en person bør prioritere lidenskapen sin fremfor potensialet for høy økonomisk godtgjørelse? Det er en delikat balansegang. En karriere som samsvarer med verdiene dine fører imidlertid vanligvis til større langsiktig lykke. Jeg har tenkt å undersøke utdanningskravene for å bli forsker innen marinbiologi. Din nysgjerrighet når det gjelder naturen antyder at en vitenskapelig karriere ville være et svært passende valg. Jeg vil også undersøke kokkekunsten, ettersom jeg synes matlagingsprosessen er veldig meditativ. Jeg synes at å ha flere interesser gjør deg mer tilpasningsdyktig i et globalt arbeidsmarked i stadig endring. Jeg skal delta på yrkesfaglig messe neste uke for å snakke med representanter fra den lokale folkehøgskolen. Det er et proaktivt skritt som vil hjelpe deg med å samle inn informasjonen som er nødvendig for å ta en velinformert beslutning. Jeg er takknemlig for veiledningen din, den har gjort det mye mer håndterbart å velge en karriere. Det er mitt profesjonelle ansvar å hjelpe deg med å navigere disse viktige livsovergangene med klarhet og selvtillit. Jeg skal diskutere disse alternativene med foreldrene mine i kveld for å se hvilken vei de mener passer best for meg. Jeg ser frem til vårt neste møte, hvor vi kan finpusse valgene dine basert på videre forskning. Leksjon 4. Utdanningskostnader. Den økende økonomiske byrden på universitetsstudenter er i ferd med å bli en betydelig bekymring for vår nasjonale økonomi. Noen programmer vil kreve et gjennomsnitt på A, og skolepengene har økt de siste årene ettersom myndighetene har overlatt mer ansvar til den enkelte. Dette skiftet i finansieringsmodeller har ført til en kontroversiell debatt om tilgjengeligheten til kvalitetsutdanning for alle borgere. Mye hype omgir ideen om nettbaserte grader som et rimeligere alternativ til tradisjonell campusbasert læring. Det er et trending tema å diskutere hvorvidt kvaliteten på digital utdanning er sammenlignbar med ansikt-til-ansikt-undervisning.
Jeg tror at en institusjons prestisje fortsatt dikterer mye av den oppfattede verdien av en universitetsgrad. Jeg skal utarbeide en orientering for den lovgivende komiteen om virkningen av høy studielån på boligkjøp. Synes du at bedrifter burde spille en større rolle i å subsidiere utdanningen til sine fremtidige ansatte? Noen bedriftssamarbeid har vist seg vellykkede, men de reiser ofte bekymringer om uavhengigheten til akademisk forskning. Jeg vil analysere dataene fra andre nasjoner som tilbyr gratis eller sterkt subsidiert høyere utdanning til sine innbyggere. Din komparative analyse vil gi et sårt tiltrengt perspektiv på alternative måter å finansiere utdanningssystemet vårt på. Jeg mener at ulikheten i utdanningsmuligheter er et av vår tids mest presserende samfunnsproblemer. Vi må sørge for at en students potensial ikke begrenses av familiens økonomiske status eller bakgrunn. Jeg skal ferdigstille de statistiske diagrammene i kveld, slik at jeg er klare til konferansen om utdanningslikhet. Utmerket. Jeg vil presentere kvalitative case-studier som fremhever de personlige utfordringene studentene i høyere utdanningsprogrammet har. Takk. Å ha både data og personlige fortellinger vil gjøre argumentet vårt mye mer overbevisende for beslutningstakerne. Det er vårt mål å kjempe for et system som belønner fortjeneste og hardt arbeid snarere enn økonomiske privilegier. Jeg er sikker på at forskningen vår vil bidra til en mer informert offentlig diskusjon om dette kritiske spørsmålet. Jeg deler din tillit. En velutdannet befolkning er grunnlaget for et velstående og innovativt samfunn. Leksjon 5. Parkaktiviteter. Det er en fantastisk dag for friluftsliv. Jeg vurderte et besøk til byens sentrale park i ettermiddag. Hvilke aktiviteter kan vi gjøre der? Vi kan ta en pikniktur, spille forskjellige idretter eller bare lese. Det er for tiden mye hype rundt de nye yogaøktene under åpen himmel som holdes i nærheten av fontenen. Jeg synes at det økende fokuset på velvære i urbane miljøer er en veldig positiv utvikling for lokalsamfunnet. Det er kontroversielt om kommersielle arrangementer bør tillates å finne sted i offentlige parker i helgene. Jeg tror at så lenge arrangementene er inkluderende og ikke skader miljøet, bidrar de til byens sjarm. Jeg skal ta med frisbeen min og et komfortabelt teppe, slik at vi kan nyte solen i noen timer. Jeg har tenkt å lage noen gourmetsmørbrød og et utvalg av frisk frukt til pikniklunsjen vår. Det høres ut som et herlig tillegg til planene våre. Jeg tar også med litt iskaldt kullsyreholdig vann. Vet du om rosehagen fortsatt blomstrer for fullt på dette stadiet av sommersesongen? Jeg tror det er det. Den lokale hageforeningen nevnte at blomstene er usedvanlig fargerike i år. Jeg tar med meg kvalitetskameraet mitt for å ta noen bilder av landskapet og dyrelivet. Jeg synes parken gir et nødvendig tilfluktssted fra støyen og den konstante bevegelsen i hverdagen vår. Jeg møter deg ved hovedinngangen om 30 minutter når jeg er ferdig med å lage forfriskningene. Det er en perfekt ordning. Jeg skal sørge for at jeg har parktillatelsen min for det reserverte sitteområdet. Jeg gleder meg til en avslappende dag omgitt av naturen uten å måtte forlate storbyområdet. Jeg er enig. Det er et privilegium å ha et så stort grøntområde så nærme bolignabolaget vårt. Vi sees snart. Ikke glem å bruke solkrem, da temperaturindeksen er ganske høy i dag.
Jeg skal absolutt huske på det. Jeg gleder meg til en fredelig og produktiv ettermiddag med deg. Leksjon 6. Kulturell verdsettelse. Vår nylige reise over kontinentet har gitt meg et helt nytt perspektiv på globalt medborgerskap. Hvordan påvirket denne opplevelsen ditt syn på forskjellige kulturer? Den fikk meg til å sette pris på mangfoldet i menneskelige tradisjoner. Jeg har lagt merke til at til tross for våre språklige forskjeller, er de grunnleggende verdiene gjestfrihet og vennlighet universelle. Det er mye hype rundt volunturisme, og det er kontroversielt om disse turene gir reelle langsiktige fordeler. Mens debatten fortsetter, tror jeg at de personlige forbindelsene vi knytter vil ha en varig innvirkning på vårt verdensbilde. En trendy diskusjon innen samfunnsvitenskap dreier seg om viktigheten av kulturell empati i løsningen av internasjonale konflikter. Jeg skal dokumentere samtalene våre med lokalsamfunnslederne og dele dem med universitetets studiegruppe. Tror du at å bo i et fremmed miljø over lengre tid er den beste måten å lære et nytt språk på? Det er absolutt den mest oppslukende metoden, ettersom den tvinger en til å kommunisere i en rekke daglige situasjoner. Jeg vil fortsette å praktisere de lokale skikkene jeg lærte, som den tradisjonelle teseremonien, her hjemme. Å opprettholde disse forbindelsene til kulturene vi besøker er en utmerket måte å bevare vår personlige vekst på. Jeg synes at reiser utfordrer våre forutinntatte meninger og tvinger oss til å konfrontere våre egne kulturelle skjevheter. Det er en ydmyk opplevelse som minner oss om hvor mye vi fortsatt har å lære om verden rundt oss. Jeg skal begynne å planlegge vår neste ekspedisjon når vi har hatt mulighet til å hvile og bearbeide våre nåværende minner. Jeg vil hjelpe deg med å undersøke regioner som vanligvis ikke finnes i de vanlige reisebrosjyrene. Takk. Jeg er ivrig etter å utforske steder som tilbyr en mer autentisk og mindre kommersialisert kulturopplevelse. Jeg er sikker på at våre fremtidige reiser vil fortsette å berike livene våre og utvide vår intellektuelle horisont. Jeg føler en dyp takknemlighet for muligheten til å få delta i et så meningsfullt prosjekt. Jeg deler din oppfatning. Disse opplevelsene er det som virkelig definerer vår forståelse av den bredere menneskelige opplevelsen. Leksjon 7. Oppløftende musikk. Jeg synes at riktig musikkvalg kan endre min følelsesmessige tilstand fundamentalt etter en krevende dag på jobben. Jeg er enig, musikk har en unik helbredende kraft. Hvilken sang gjør en dårlig dag bedre for deg? For meg gir en klassisk soul-låt fra 60-tallet alltid en umiddelbar følelse av komfort og glede. Det er en økende interesse for low fidelity, rytmer som en måte å forbedre fokus og redusere psykologisk stress på. Det gis mye hype til de nyeste påfittene, men jeg synes at de ofte mangler den emosjonelle dybden til de eldre klassikerne. Det er kontroversielt, og moderne digital produksjon har svekket musikkbransjens rå sjel og autentisitet. Jeg tror at selv om teknologien har forandret lyden, forblir den essensielle menneskelige forbindelsen den samme. Jeg skal lage en personlig spilleliste med oppløftende sanger jeg kan høre på mens jeg kjører til og fra jobb om morgenen. Det er en fantastisk idé. Det vil hjelpe deg med å starte arbeidsdagen din med en positiv og fokusert tankegang. Tror du at visse musikalske frekvenser faktisk kan ha en fysisk helbredende effekt på menneskekroppen? Noen forskere undersøker bruken av lydterapi, selv om det vitenskapelige samfunnet fortsatt er noe delt om emnet.
Jeg vil se etter noen klassiske komposisjoner som er spesielt skrevet for å fremkalle en følelse av fred og ro. Jeg synes at kompleksiteten i et symfonisk arrangement gir et rikt bildevev som sinnet kan utforske og slappe av. Jeg skal kjøpe denne platen av en ny lokal artist som er kjent for sine poetiske tekster og akustiske stil. Å støtte lokale musikere er en utmerket måte å sikre at den kreative kulturen i byen vår fortsetter å blomstre. Jeg er nysgjerrig på å høre din mening om den nyeste eksperimentelle elektroniske musikken som har blitt veldig populær i det siste. Jeg synes den er spennende, selv om den krever en helt annen type lytting enn de tradisjonelle sjangrene jeg vanligvis foretrekker. Jeg tar med meg hodetelefonene mine til neste møte, slik at de kan utveksle noen av våre favorittfunn i det siste. Det gleder jeg meg til. Jeg er alltid ivrig etter å utvide mitt musikalske bibliotek med anbefalinger av høy kvalitet fra deg. Leksjon 8. Bestilling av London. God ettermiddag. Jeg forstår det slik at du forbereder deg på en stor internasjonal reise til Storbritannia. Hei, jeg planlegger turen min til London. Kan du hjelpe meg med å bestille et hotellrom og planlegge reiseruten min? Jeg hjelper deg gjerne. Leter du etter et tradisjonelt luksushotell eller noe mer moderne og sentralt? Det er mye hype rundt butikkhotellene i East End, som er kjent for sin kunstneriske interiørdesign. Det er et trendy område, selv om noen reisende synes det er litt kontroversielt på grunn av støyen fra det pulserende nattelivet. Jeg foretrekker en beliggenhet som gir enkel tilgang til historiske landemerker som Tower of London. Jeg skal se etter et anerkjent etablissement i Westminster-området som tilbyr både komfort og historisk sjarm. Vil du også hjelpe meg med å kjøpe billetter til en teaterforestilling i det berømte West End-distriktet? Jeg kan faktisk sikre meg premiumplasser til de mest populære forestillingene hvis vi reserverer denne uken. Jeg synes at byens historie er det som tiltrekker meg mest, spesielt den viktorianske og georgianske arkitekturen. Jeg vil organisere en privat byvandring som fokuserer på byens arkitektoniske utvikling de siste 3 århundrene. Synes du at 5 dager er tilstrekkelig tid til å oppleve byens viktigste høydepunkter? Det er et godt utgangspunkt, selv om London er så enormt at man kunne brukt et helt liv på å utforske de skjulte hjørnene. Jeg skal endelig fastsette reisedatoene mine i kveld og sende dere en formell bekreftelse via e-post. Utmerket. Jeg vil også gi deg informasjon om de mest effektive måtene å navigere i det offentlige transportsystemet. Jeg gleder meg veldig til denne reisen. Det har vært en livslang drøm for meg å besøke den britiske hovedstaden. Det er en virkelig bemerkelsesverdig by som tilbyr noe for enhver type reisende, uavhengig av personlige interesser. Takk for den profesjonelle hjelpen. Det har gjort planleggingsprosessen mye morsommere og mindre stressende. Det er en glede for meg å sørge for at ditt første besøk i London blir en minneverdig og perfekt organisert opplevelse. Leksjon 9. Matlagingsverktøy. Et sett med kniver av høy kvalitet er den viktigste investeringen for alle som tar kokkekunsten på alvor. Jeg er imponert over disse knivene. De er skarpe og enkle å bruke. Det høres fantastisk ut. Hvor fikk du tak i disse? Disse er håndsmidede i et lite verksted som har produsert profesjonelle verktøy i over 2 århundrer. Det er mye hype rundt keramiske kniver for tiden, men jeg har hørt at de kan være ganske skjøre hvis de mists.
Det er et kontroversielt tema blant kokker. Mens keramikk er skarpt, er tradisjonelt høykarbonstål fortsatt bransjestandarden. En trend innen hjemmelaget mat er det minimalistiske kjøkkenet, hvor man bare eier noen få varer av svært høy kvalitet. Jeg tror det er en mye bedre tilnærming enn å eie dusinvis av billige verktøy som ikke fungerer effektivt. Jeg skal kjøpe en 20 cm kokkekniv og en mindre skrellekniv for å starte min profesjonelle samling. Du bør også vurdere en slipestein av høy kvalitet for å vedlikeholde eggen på bladene dine hjemme. Kan du lære meg riktig teknikk for å hakke grønnsaker i terninger uten å risikere personskade på kjøkkenet? Jeg vil gjerne holde en privattime for deg. Sikkerhet og presisjon er grunnlaget for god matlaging. Jeg synes at det bruker riktig verktøy gjør det mye mer effektivt og hyggelig å tilberede et måltid. Et sløvt blad er faktisk farligere enn et skarpt fordi det krever mer kraft og er utsatt for å skli. Jeg skal også se etter et solid skjærebrett i tre som ikke vil skade overflaten på disse fine instrumentene. Det er en klok avgjørelse. Planker av lønn eller valnøtt med entré er de beste valgene for å bevare knivens egg. Jeg gleder meg til å begynne å øve på de nye ferdighetene mine og lage mer sofistikerte retter til middagsgjestene mine. Jeg synes at gleden ved matlaging øker betraktelig når man har tillit til verktøyene man bruker. Jeg skal behandle disse gjenstandene med stor forsiktighet og sørge for at de rengjøres og tørkes for hånd etter hver bruk. Den respekten for utstyret ditt er nettopp det som skiller en profesjonell kokk fra en amatørkokk. Leksjon 10. Ekte historie. Vi må sørge for at forskningen vår er basert på primærkilder for å unngå vanlige misoppfatninger innen populærhistorie. Jeg er enig, mange foretrekker myter og kjedelige fakta, men historie er det som virkelig skjedde, historie er det virkelige liv. Fortidens virkelighet er ofte mye mer kompleks og fascinerende enn de forenklede versjonene som finnes i lærebøker. Det er en økende interesse for mikrohistorie, som undersøker livene til vanlige individer snarere enn bare konger og kriger. Det gis mye hype til historisk fiksjon, selv om den er kontroversiell når den tilslører den faktiske sannheten for dramaets skyld. Jeg tror at å forstå våre forfedres autentiske kamper gir oss et dypere perspektiv på vår egen tid. Jeg skal bruke ettermiddagen på å gjennomgå de originale brevene fra diplomatene fra det 19. århundre vi studerer. Tror du at det er mulig for en historiker å være helt objektiv når han tolker hendelser fra fortiden? Det er en konstant utfordring. Vi må imidlertid strebe etter å minimere våre personlige skjevheter og følge dit bevisene leder. Jeg vil organisere arkivbildene i en kronologisk rekkefølge for vår kommende offentlige utstilling. Din oppmerksomhet på detaljer sikrer at fortellingen vi presenterer for publikum er både nøyaktig og engasjerende. Jeg synes at den støvete lukten av gammelt pergament gjør at historien føles mye mer håndgripelig og umiddelbar for meg. Det er en dyp opplevelse å holde et dokument som ble skrevet av en person som levde for hundrevis av år siden. Jeg skal utarbeide et sammendrag av de økonomiske forholdene som førte til de sosiale reformene tidlig på 1900-tallet. Det vil være en kritisk del av forskningen vår, ettersom økonomisk nødvendighet ofte er den primære drivkraften bak politisk endring. Jeg er takknemlig for muligheten til å jobbe med dette prosjektet, det har gitt meg en dypere forståelse for den historiske metoden.
Det er viktig at vi bevarer integriteten til vår kollektive hukommelse for å unngå å gjenta fortidens feil. Jeg fortsetter søket etter de manglende folketellingene i regionarkivbygningen i Moen tidlig. Jeg ønsker deg lykke til i søket ditt. Avdekket glemt faktum er en av de største belønningene i yrket vårt. Leksjon 11. Aktive fellesskap. Jeg mener vi må tenke nytt om vår tilnærming til byutvikling i det historiske distriktet. Vi har gjort det best når vi har sett på fellesskapet, ikke som en statisk enhet som skal motstås og begrenses, men som en aktiv deltaker i vekst. Det er et dyptgående perspektiv, ettersom tradisjonell planlegging ofte behandler beboere som hindringer snarere enn partnere. Det er betydelig hype rundt 15-minuttersbyen, modellen i moderne urban diskurs. Det er kontroversielt blant noen bedriftseiere som frykter at redusert tilgang med kjøretøy vil redusere inntektene deres. Trenddataene tyder imidlertid på at fotgjengervennlige soner faktisk øker lokalt økonomisk engasjement. Jeg skal organisere et offentlig forum for å samle inn kvalitative data fra lokalbefolkningen. Tror du at digital crowdsourcing er en effektiv måte å involvere den yngre demografiske gruppen i disse beslutningene? Det er et nyttig verktøy, men vi må sørge for at vi ikke marginaliserer de som er mindre teknologisk dyktige. Jeg vil utarbeide et forslag til et lokalt ledet veggmaleriprosjekt for å forbedre den estetiske verdien av det sentrale torget. Det vil fremme en følelse av eierskap og stolthet blant beboerne, noe som er avgjørende for sosial stabilitet. Vi bør også prioritere etableringen av grøntområder som oppmuntrer til spontan sosial interaksjon. Jeg synes at de mest vellykkede nabolagene er de der folk føler en genuin tilknytning til miljøet sitt. Jeg skal koordinere med samferdselsetaten for å diskutere implementering av bredere fortau. Utmerket. Jeg skal utarbeide en rapport om hvordan aktive lokalsamfunn bidrar til å redusere isolasjon i byene. Jeg er trygg på at vår inkluderende strategi vil føre til en mer levende og robust by for alle. En by som lytter til folket sitt, er faktisk en by som er bygget for å vare i mange generasjoner. Jeg skal ferdigstille møteplan i kveld, slik at de kan presentere disse ideene for ordføreren i morgen. Jeg ser frem til den diskusjonen, ettersom det er på tide med en mer dynamisk og menneskesentrert tilnærming til arbeidet vårt. Leksjon 12. Global vennlighet. Jeg har reflektert over de ulike samhandlingene vi har hatt med lokalbefolkningen siden vi ankom dette landet. Jeg har blitt behandlet med den største vennlighet av alle folkeslag uansett hvor jeg har bodd eller reist. Det er oppmuntrende å observere at velvilje overskrider sosioøkonomisk status og kulturelle grenser. Det er mye hype i media om globale splittelser, men min personlige erfaring tyder på en helt annen virkelighet. Det er kontroversielt å antyde at mennesker er iboende gode, men bevisene fra våre reiser støtter den påstanden. Jeg synes at det stadig økende fokuset på negative nyheter ofte tilslører de daglige medfølelseshandlingene som utføres av vanlige individer. Jeg skal dokumentere flere av disse positive møtene i min kommende reiseblogg for å tilby et mer balansert perspektiv. Tror du at en reisendes egen holdning påvirker hvilken type mottakelse de får fra lokalbefolkningen? Absolutt. En respektfull og åpen oppførsel fremkaller vanligvis en varm og gjestfri respons fra andre.
Jeg vil aldri glemme den eldre mannen som gikk flere kvartaler bare for å sikre at vi fant riktig togstasjon. Slike uselviske veiledningshandlinger er et vitnesbyrd om den vedvarende ånden av menneskelig samarbeid og empati. Jeg synes at disse små øyeblikkene med kontakt er mer verdifulle enn noe monument eller museum vi besøker. Jeg er helt enig. Folket er den sanne sjelen til enhver nasjon og høydepunktet på enhver internasjonal ekspedisjon. Jeg skal strebe etter å opprettholde denne vennlige ånden når jeg kommer tilbake til mitt eget lokalsamfunn og samhandle med besøkende. Det er et fantastisk mål, ettersom gjestfrihet er en dyd som bør praktiseres universelt og uten fordommer. Jeg er takknemlig for muligheten til å ha vært vitne til en så utbredt generøsitet i løpet av vår tid i utlandet. Jeg deler din takknemlighet. Den har forandret mitt syn på vår globale menneskelige families natur dyptgående. Jeg skal gjøre ferdig notatene mine for kvelden og forberede avreisen vår til den nordlige provinsen i morgen tidlig. Jeg er sikker på at vi vil oppleve den samme varmen når vi fortsetter vår utforskning av denne vakre regionen. Leksjon 13. Villighet til å reise. Denne stillingen krever betydelig mobilitet ettersom kundene våre befinner seg i ulike internasjonale knutepunkter. Er du villig til å reise? Absolutt. Jeg liker å utforske nye steder og tilpasse meg forskjellige profesjonelle miljøer. Det er utmerket, ettersom jobben ofte innebærer å jobbe i forskjellige tidssoner på svært kort varsel. Jeg opplever at den økende etterspørselen etter globale konsulenter krever høy grad av fleksibilitet og kulturell intelligens. Det gis mye hype til den glamorøse siden av internasjonal business, men det kan være kontroversielt på grunn av den fysiske utmattelsen som er involvert. Jeg er fullt klar over utfordringene, og jeg har utviklet en disiplinert rutine for å håndtere helsen min mens jeg er på veien. Jeg skal sjekke referansene dine for å bekrefte din erfaring med å lede prosjekter på tvers av flere geografiske steder. Tror du at ansikt-til-ansikt-interaksjon fortsatt er viktig i en tid dominert av digital kommunikasjon? Å bygge tillit med internasjonale partnere krever faktisk ofte en fysisk tilstedeværelse som en videosamtale ikke kan gjenskape. Jeg vil sørge for at reisedokumentene mine alltid er oppdaterte for å unngå logistiske forsinkelser for firmaet. Din proaktive tilnærming til administrative krav er en egenskap vi verdsetter høyt hos våre konsulenter. Jeg synes at å oppleve ulike bedriftskulturer på nært hold gir en dypere forståelse av globale markedstrender. Jeg er enig. En konsulent som forstår den lokale konteksten er langt mer effektiv enn en som utelukkende er avhengig av data. Jeg avventer dine ytterligere instruksjoner angående neste trinn i rekrutteringsprosessen for denne stillingen. Jeg kontakter deg innen slutten av uken for å diskutere den tekniske vurderingen og en mulig startdato. Jeg er veldig entusiastisk over muligheten til å bli med i teamet deres og bidra til deres globale virksomhet. Vi ser etter personer som kan representere firmaet med profesjonalitet og integritet over hele verden. Jeg er sikker på at mine ferdigheter og min lidenskap for internasjonalt arbeid gjør meg til en svært passende kandidat. Jeg setter pris på din åpenhet i dag. Det var en glede å lære mer om dine faglige ambisjoner og erfaringer. Leksjon 14. Familieroller. Det er fascinerende å observere hvordan familierollene våre har holdt seg relativt konsistente selv etter at vi har blitt voksne. Min yngre bror er familiens baby. Jeg tror at vi alle skjemmer ham bort mer enn vi burde.
Det er sant, selv om han er ganske karismatisk og ofte bruker posisjonen sin til å unngå sin del av gjøremål. Det er trending forskning på fødselsordensteori, og hvordan den påvirker personlighetstrekkene til søsken. Det gis mye hype rundt ideen om mellombarnssyndromet, men jeg synes det er et kontroversielt tema blant psykologer. Jeg tror at foreldrene våre var mye mer avslappede med ham enn de var med oss da vi var på hans alder. Jeg skal minne ham på at han nå er gammel nok til å hjelpe til med oppryddingen etter denne store familiesammenkomsten. Tror du at å være eldst barn har gitt deg større ansvarsfølelse i karrieren din? Det er sannsynlig. Jeg har alltid følt et behov for å være et positivt eksempel for dere begge i alt jeg gjør. Jeg skal prøve å være mer bestemt med ham angående hans akademiske ansvar i løpet av det kommende skolesemesteret. Det vil være gunstig for utviklingen hans, ettersom han trenger å lære verdien av disiplinert og selvstendig arbeid. Jeg synes det er interessant hvordan våre ulike roller i familien har formet våre unike perspektiver på verden. Til tross for våre forskjeller, er båndet vi deler det mest stabile og støttende elementet i livene våre. Jeg skal gå og oppfordre ham til å hjelpe faren vår med grillingen før resten av gjestene kommer. Det er en fornuftig plan. Litt ansvar vil absolutt ikke skade hans status som familiens favoritt. Jeg er glad vi hadde denne samtalen. Det er viktig å reflektere over disse dynamikkene fra tid til annen. Jeg er enig, å forstå fortiden vår er nøkkelen til å opprettholde sunne og støttende forhold i fremtiden. Vi sees snart ved bordet. Jeg tror hovedretten nesten er klar til å serveres til alle. Jeg gleder meg til det. Det finnes ikke noe hyggeligere enn en fredelig ettermiddag med sine nærmeste slektninger. Leksjon 15. Nye frisirer. Jeg må si at det nye utseendet ditt er ganske slående. Det er et betydelig skift fra den forrige stilen din. Ja, jeg liker å eksperimentere med nye frisirer. Det er gøy, og det sparer penger sammenlignet med dyrere moteendringer. Det er imponerende hvordan en enkel endring i personlig pleie kan endre hele ens profesjonelle og personlige tilstedeværelse. Det er for tiden en trendhype på sosiale medier angående gjør det selv, skjønnhetsteknikker og hårpleie. Det er kontroversielt om enkeltpersoner bør forsøke komplekse prosedyrer hjemme uten profesjonell opplæring og verktøy. Jeg synes at det lære styre mitt eget hår gir en følelse av kreativ tilfredsstillelse og økonomisk uavhengighet. Jeg skal vurdere en mer moderne klipp for meg selv i dag, siden jeg har beholdt det samme utseendet i flere år. Tror du at ens frisyre strengt bør følge de tradisjonelle normene i den profesjonelle bransjen? Selv om noen felt forblir konservative, er det en økende trend mot å akseptere mer mangfoldige og personlige uttrykk. Jeg hjelper deg med å velge en stil som komplementerer ansiktstrekkene dine, samtidig som den passer til kontoret ditt. Jeg setter pris på rådene dine, da du har et veldig skarpt øye for estetisk balanse og moderne trender. Jeg synes at det endre håret mitt ofte signaliserer starten på en ny fase eller et personlig prosjekt i livet mitt. Det er en symbolsk måte å friske opp sitt sinn og styrke selvtilliten før en stor livsbegivenhet. Jeg skal kjøpe noen økologiske produkter av høy kvalitet for å sikre at håret mitt holder seg sunt til tross for hyppig stiling. Det er en klok investering, ettersom hårets helse er like viktig som selve den visuelle frisien.
Jeg er nysgjerrig på å se forvandlingen din. Jeg er sikker på at et nytt utseende vil være veldig forfriskende for deg. Jeg går videre til stylingstolen nå. Jeg føler meg ganske optimistisk med tanke på å gjøre en liten forandring i dag. Jeg venter på deg i resepsjonen. Jeg har flere blader du kan lese mens du fullfører avtalen din. Jeg gleder meg til å høre din ærlige mening om resultatet når stylisten er ferdig med arbeidet sitt. Leksjon 16. Teamkommunikasjon. Den nåværende arbeidsmengden er enestående, og jeg er bekymret for potensialet for utbrenthet blant våre yngre ansatte. Jeg må kommunisere effektivt med teamet mitt for å håndtere eventuelle hastesituasjoner, opprettholde et høyt produktivitetsnivå. Jeg har observert at klare kommunikasjonslinjer forhindrer spredning av feilinformasjon under en bedriftskrise. Det er en trend med hype om radikal åpenhet i lederskap, selv om det fortsatt er en kontroversiell ledelsespraksis. Jeg tror at det gir teamet den nødvendige konteksten hjelper dem å forstå viktigheten av sine individuelle oppgaver. Jeg skal implementere en daglig 10-minutters briefing for å sikre at alle er enige om våre primære mål for dagen. Det er en utmerket strategi. Kortfattethet og hyppighet er ofte mer effektivt enn lange, sjeldne møter. Tror du at digitale meldingsplattformer har forbedret eller hindret vår evne til å gi tydelige instruksjoner? Selv om de gir fart, mangler de ofte nyansene til en ansikt-til-ansikt-samtale, noe som kan føre til potensielle misforståelser. Jeg vil oppfordre mine underordnede til å bruke taleanrop for saker som krever en detaljert eller sensitiv forklaring. Ditt fokus på den menneskelige faktoren i ledelsen er grunnen til at avdelingen din konsekvent presterer så bra. Jeg synes at et team som føler seg hørt og respektert, har mye større sannsynlighet for å forbli lojale i vanskelige perioder. Vi må også etablere en protokoll for eskalering av problemer som ikke kan løses på avdelingsnivå umiddelbart. Jeg skal utarbeide et flytskjema som skisserer beslutningshierarkiet for vårt kommende storskalaprosjekt. Utmerket. Jeg vil gjennomgå dokumentet for å sikre at det integreres sømløst med våre eksisterende bedriftspolicyer. Jeg er sikker på at vår samarbeidsorienterte tilnærming vil hjelpe oss med å navigere disse utfordringene uten å ofre standardene våre. Jeg deler din tillit. Effektivt lederskap er bygget på et fundament av tydelig kommunikasjon og gjensidig tillit. Jeg skal tilbake til kontoret mitt nå for å starte ettermiddagsbrifingen med mine seniorkoordinatorer og assistenter. Vennligst hold meg informert om eventuelle vesentlige utviklinger som kan kreve min personlige inngripen eller ytterligere ressurser. Leksjon 17. Sette grenser. Jeg har funnet det stadig vanskeligere å skille mine profesjonelle ansvar fra mitt personlige liv i det siste. Vel, jeg har jobbet med å sette grenser og holde meg til en tidsplan for å sikre at jeg forblir produktiv og sunn. Det er en nødvendig disiplin, ettersom mangelen på et fysisk kontor kan føre til en tilstand av evig arbeid. Det er mye hype rundt hystlekulturen, som er ganske kontroversiell for dens innvirkning på mental helse. Jeg synes at det trendmessige fokuset på integrering mellom arbeid og fritid ofte bare er en høflig måte å beskrive det jobbe flere timer på. Jeg tror at det slå av alle faglige varsler etter 6 om kvelden er viktig for min rekonvalesens. Jeg skal forsøke å utpeke et spesifikt område av boligen min som et dedisert arbeidsområde for å skape en mental barriere. Synes du at å ha en streng morgenrutine hjelper deg med å gå over til en profesjonell tankegang mer effektivt?
Ja, det å kle meg i profesjonelt antrekk, selv når jeg jobber eksternt, hjelper meg å opprettholde disiplin. Jeg kommer til å bruke en digital timer for å sørge for at jeg tar regelmessige pauser borte fra dataskjermen hver time. Det er en sunn vane som vil forhindre fysisk belastning og opprettholde din kognitive klarhet gjennom dagen. Jeg synes kreativiteten min øker betraktelig når jeg gir meg selv tid til å engasjere meg i aktiviteter som ikke er arbeidsrelaterte. Vi må huske at vi er mer enn bare våre profesjonelle resultater. Vårt personlige velvære er vår største ressurs. Jeg skal ferdigstille ukeplanleggeren min i kveld, og sørge for at jeg har satt av tid til fysisk trening og lesing. Dine organisasjonsevner er beundringsverdige. Jeg skal prøve å etterligne din strukturerte tilnærming for å styre min egen tid bedre. Jeg deler gjerne malene mine med deg, hvis du mener de vil være nyttige for din personlige organisasjon. Det ville jeg satt stor pris på. Jeg er fast bestemt på å gjenvinne min personlige tid og forbedre min generelle livskvalitet. Jeg er sikker på at med litt disiplin og noen klare grenser, vil du føle deg mye mer balansert og tilfreds. Jeg gleder meg til å gjøre disse endringene. Takk for at du ga meg et så praktisk og støttende perspektiv i dag. Leksjon 18. Kontoradministrasjon. Jeg er ivrig etter å lære de spesifikke administrative protokollene som sørger for at denne avdelingen fungerer så knirkefritt hver dag. Hver arbeidsstasjon har penner og blyanter på skrivebordet. Sekretæren skriver på notisblokk for å registrere alle innkommende samtaler. Jeg ser at det legges stor vekt på å føre en konkret oversikt over all daglig profesjonell kommunikasjon. Selv om digitale verktøy er hype for effektiviteten sin, er det kontroversielt om de er like pålitelige som en fysisk logg. Det er en trend mot papirløse kontorer. Men mange juridiske dokumenter krever fortsatt en fysisk signatur. Jeg tror at en kombinasjon av både digitale og tradisjonelle metoder gir det mest robuste organisasjonssystemet. Jeg skal sørge for å etterfylle kontormateriellet hver mandag morgen for å forhindre forstyrrelser i arbeidsflyten vår. Vil du være ansvarlig for å organisere de fysiske arkivene som befinner seg i kjellerlageret? Jeg tar gjerne på meg det ansvaret. Jeg synes prosessen med å kategorisere historiske dokumenter er ganske givende. Jeg vil gi deg nøkkelen til det sikre arkivskapet der vi oppbevarer de mest sensitive personaljournalene. Jeg forstår at det å opprettholde konfidensialitet er det viktigste aspektet ved våre administrative roller i dette firmaet. Jeg synes at et ryddig skrivebord gjenspeiler et ryddig sinn og fører til en mye mer effektiv arbeidsdag. Jeg er helt enig. Jeg skal gjøre det til en vane å rydde arbeidsplassen min før jeg forlater kontoret hver kveld. Jeg skal vise deg hvordan du bruker høykapasitetsskannen, slik at de kan begynne å digitalisere de eldre klientfilene. Det vil bli et betydelig prosjekt, men det vil garantert forbedre tilgjengeligheten til informasjonen vår i fremtiden. Jeg er fornøyd med fremgangen din så langt. Du har en svært profesjonell og nøyaktig tilnærming til arbeidsoppgavene dine. Takk. Jeg er opptatt av å støtte teamet og sørge for at kontoret vårt forblir et forbilde for administrativ kvalitet. Jeg lar deg fullføre morgenpostutdelingen mens jeg deltar på ledelsens brifing i 3. etasje. Jeg skal fullføre oppgaven omgående og deretter gå videre til arkiveringsprosjektet slik vi diskuterte tidligere i morges. Leksjon 19. Nettverkssikkerhet.
Den nylige økningen i globale cyberangrep nødvendiggjør en mye mer aggressiv tilnærming til vårt digitale forsvar. Nettopp. Og la oss ikke glemme å sikre Wi-Fi-nettverket vårt også, da det ofte er det mest sårbare inngangspunktet. Jeg har observert at mange ansatte fortsatt bruker svake passord til tross for våre gjentatte sikkerhetsopplæringssesjoner. Det er mye hype rundt flerfaktorautentisering, som er i ferd med å bli den nye standarden for bedriftssikkerhet. Det er kontroversielt blant noen ansatte som synes de ekstra trinnene er til hinder for den daglige produktiviteten. Kostnaden ved et enkelt datainnbrudd er imidlertid langt større enn den mindre ulempen ved en sikker innloggingsprosess. Jeg skal implementere en obligatorisk passordoppdatering for hele avdelingen innen slutten av denne virkeuken. Tror du at kunstig intelligens etter hvert vil kunne forutsi og forhindre cybertrusler i sanntid? Noen forskere er optimistiske, men andre frykter at hackere også vil bruke AI til å lage mer sofistikerte angrep. Jeg vil gjennomføre en sårbarhetsanalyse på alle våre eksterne tilgangspunkter for å sikre at det ikke finnes skjulte svakheter. Din tekniske ekspertise innen nettverksarkitektur er en viktig ressurs for beskyttelsen av firmaets immaterielle rettigheter. Jeg synes det er en kontinuerlig, men nødvendig del av yrket vårt å holde seg oppdatert på de nyeste sikkerhetsprotokollene. Vi må også lære opp kundene våre om hvordan de kan beskytte personopplysningene sine når de bruker våre offentlige digitale portaler. Jeg skal utarbeide et nyhetsbrev med sikkerhetsråd som forklarer de vanlige tegnene på et phishing-forsøk på en enkel måte. Det er et proaktivt skritt som vil redusere risikoen for et vellykket sosialt manipuleringsangrep på brukerne våre betydelig. Jeg er fast bestemt på å sørge for at nettverket vårt forblir en festning mot uautorisert ekstern eller intern tilgang. Jeg deler din besluttsomhet. Et sikkert digitalt miljø er grunnlaget for tillit i vår moderne sammenkoblede verden. Jeg skal fullføre brannmurkonfigurasjonen i kveld og kjøre en serie penetrasjonstester for å bekrefte de nye sikkerhetsreglene. Utmerket. Jeg vil overvåke systemloggene for uvanlig aktivitet mens du utfører de kritiske tekniske oppdateringene. Leksjon 20. Ferdigstille planer. Vi har endelig blitt enige om hvor vi skal feire sammen i Middelhavet. Flott. Når du har endelig bestemt deg for datoene, kan du begynne å bestille overnatting og undersøke lokale flyalternativer. Jeg har funnet flere villaer som tilbyr privat basseng og ligger i kort avstand fra de lokale strendene. Det er for tiden mye hype rundt miljøvennlig turisme i denne kystregionen av verden. Det er et trendtema å diskutere hvordan vi kan minimere karbonavtrykket vårt mens vi nyter internasjonale reiser. Det er kontroversielt om grønn reise virkelig kan oppveie miljøpåvirkningen av en langdistanseflyvning. Jeg vil foreslå at vi bidrar til et lokalt skogplantingsprosjekt som en måte å balansere reisepåvirkningen vår på. Det er et veldig gjennomtenkt initiativ som jeg er sikker på at resten av gruppen vil støtte med glede. Jeg vil lage et delt regneark der alle kan legge inn sine personlige flydetaljer og kostholdspreferanser. Synes du vi burde leie inn en lokal guide for å hjelpe oss med å utforske de historiske landemerkene i området? En guide gir faktisk et nivå av historisk kontekst og lokal innsikt som en reisebok rett og slett ikke kan tilby. Jeg vil bekrefte tilgjengeligheten av cateringtjenesten som spesialiserer seg på tradisjonell regional mat til hovedmiddagen vår.
Din oppmerksomhet på de kulinariske aspektene ved turen vil utvilsomt gjøre feiringen enda mer minneverdig for alle. Jeg synes at en godt planlagt reiserute lar oss slappe av og nyte opplevelsen uten noe logistisk stress. Vi må sørge for at vi har en fleksibel plan som gir rom for spontan utforskning av de lokale landsbyene. Jeg sender ut en endelig bekreftelsesmelding til hele gruppen når hovedbookingene er sikret. Utmerket. Jeg vil ta ansvar for å administrere det delte budsjettet og sørge for at alle innskudd betales i tide. Jeg gleder meg veldig til denne turen. Det blir en perfekt måte å feire en så spesiell anledning sammen på. Jeg er helt enig. En vellykket gruppereise er et resultat av nøye planlegging og en felles eventyrlyst. Leksjon 21. Morgenro. Jeg har observert at produktiviteten min øker betraktelig når jeg vier den første timen av dagen til stille refleksjon. Det høres avslappende ut, men jeg pleier å stresse meg gjennom mine fordi jeg føler presset av forestående tidsfrister. Det er viktig å ha en fredelig start på morgenen for å opprettholde mental klarhet gjennom hele dagen. Det er mye hype rundt trenden med morgenrutine på sosiale medier, men jeg synes den er vanskelig å implementere. Selv om det er et trendtema, er fordelene ved å unngå digitale distraksjoner når man våkner ganske betydelige og reelle. Det er kontroversielt om det våkne klokken 5 om morgenen virkelig er nødvendig for høy profesjonell suksess. Jeg tror den spesifikke tiden er mindre viktig enn kvaliteten på stillheten du dyrker før du begynner å jobbe. Foreslår du at jeg bør unngå å sjekke den profesjonelle korrespondansen min før jeg kommer til kontoret? Å la sinnet ditt våkne uten ytre krav kan faktisk forhindre at du får angst tidlig om morgenen. Jeg skal prøve å våkne 30 minutter tidligere i morgen for å nyte stille frokost uten mobiltelefonen min. Du kan oppleve at mangelen på hastverk faktisk lar deg fullføre de påfølgende oppgavene dine mer effektivt. Jeg opplever at når jeg stresser, gjør jeg ofte små administrative feil som krever mer tid å rette opp senere. Det er en vanlig erfaring. Hastverk er ofte presisjonens fiende i vårt profesjonelle arbeid. Jeg lurer på om du også inkluderer fysisk trening eller meditasjon i morgenritualet ditt. Jeg foretrekker en kort periode med meditasjon etterfulgt av å lese en bok som ikke er relatert til vår nåværende bransje. Jeg skal absolutt vurdere rådet ditt. En mer fredelig overgang til arbeidsdagen høres veldig fristende ut for meg. Det er en gradvis prosess, men den langsiktige effekten på ditt generelle velvære vil unektelig være positiv. Jeg skal begynne med å legge telefonen min i et annet rom i kveld, slik at jeg ikke blir fristet til å rekke etter den. Det er et utmerket første skritt mot å gjenvinne morgenen og forbedre fokuset ditt for dagen som kommer. Leksjon 22. Medisinsk forberedelse. Jeg forstår at du er nervøs for prosedyen, men det medisinske personalet her er høyt kvalifisert. Før operasjon vil moren min være med meg for å sørge for at jeg får den emosjonelle støtten jeg trenger. Det er en veldig klok avgjørelse. Å ha en kjent person i nærheten kan redusere stressnivået ditt betraktelig. Sykepleierne vil ta temperaturen min og sjekke vitale tegn så snart vi ankommer klinikken i morgen. Det er for tiden mye hype rundt robotassistert kirurgi, som er metoden kirurgen din vil bruke.
Selv om den er populær på grunn av sin presisjon, er den fortsatt kontroversiell blant noen pasienter som foretrekker en tradisjonell tilnærming. Jeg har undersøkt suksessratene for denne spesifikke teknologien, og de er bemerkelsesverdig høye i dette anlegget. Jeg må faste i 12 timer før operasjon for å sikre at det ikke oppstår komplikasjoner med anestesien. Det er viktig å følge disse instruksjonene nøye for å garantere din sikkerhet under hele den medisinske prosessen. Jeg er bekymret for varigheten av rekonvalesensen og hvor lenge jeg ikke vil kunne gå tilbake til jobb. Legen nevnte at du burde kunne gjenoppta dine normale aktiviteter innen 10 til 14 dager. Jeg skal bruke den tiden til å hvile skikkelig og ta igjen litt litteratur jeg har hatt lyst til å lese. Jeg tar gjerne med deg sunne måltider og eventuelle bøker du trenger mens du rekonvaliserer hjemme. Jeg setter stor pris på din vennlighet, da jeg synes tanken på å være immobil er ganske frustrerende. Vi må prioritere din fysiske helbredelse fremfor alt annet de neste ukene for å sikre full bedring. Jeg skal ringe forsikringsselskapet i ettermiddag for å få avklart detaljene angående dekningen av prosedyren. Det er et fornuftig administrativt skritt å ta, slik at du ikke har noen økonomiske bekymringer etterpå. Jeg føler meg mer forberedt nå, så vi har diskutert logistikken og de følelsesmessige aspektene ved operasjon. Jeg er sikker på at alt vil gå bra, og at du vil føle deg mye bedre i fremtiden. Leksjon 23. Gradvise løsninger. Forelesningen i dag om fremtiden for internasjonalt samarbeid var usedvanlig tankevekkende, ikke sant? Det var det sannelig. Jeg satte pris på professorens poeng om at global harmoni ikke er et tomt ideal, men en utfordring gitt oss. Denne utfordringen vil bli løst gradvis gjennom konsekvent innsats snarere enn gjennom en enkelt, plutselig transformasjon. Det er mye hype rundt ideen om at teknologi alene kan løse våre mest presserende humanitære problemer. Det er kontroversielt om kunstig intelligens virkelig kan løse problemer som er fundamentalt forankret i menneskets natur. Jeg tror at det trendy fokuset på kortsiktige løsninger ofte distraherer oss fra behovet for systemisk, langsiktig endring. Vi må erkjenne at fremgang ofte skjer i små trinn som er vanskelige å observere i sanntid. Tror du at individuelle handlinger virkelig kan bidra til å løse så store globale problemer? Enhver betydelig bevegelse i historien begynte med de kumulative handlingene til enkeltpersoner som var forpliktet til en sak. Jeg synes det er utfordrende å forbli optimistisk når nyhetssyklusen domineres av historier om konflikt og stagnasjon. Det er nyttig å huske at selv de mest komplekse problemene i historien til slutt ble løst gjennom utholdenhet. Jeg vil fokusere forskningsartikkelen min på de diplomatiske strategiene som har forhindret regionale konflikter tidligere. Det er en konstruktiv tilnærming. Å analysere tidligere suksesser kan gi en nyttig plan for våre nåværende vanskeligheter. Jeg er nysgjerrig på hvordan vi kan oppmuntre den yngre generasjonen til å se på globalt medborgerskap som et personlig ansvar. Utdanning er det viktigste verktøyet for å fremme empati og en følelse av tilknytning til resten av verden. Jeg vil forsøke å innlemme flere mangfoldige perspektiver i mine egne studier for å utvide min forståelse av disse problemstillingene. Et bredt perspektiv er viktig for alle som ønsker å bidra meningsfullt til fremgangen i vårt globale samfunn. Jeg er glad for at vi hadde denne diskusjonen.
Den har gitt meg et mye mer forankret perspektiv på fremtiden. Jeg deler din oppfatning. Å ta tak i disse vanskelige spørsmålene er det første skrittet mot å finne praktiske og varige løsninger. Leksjon 24. Helgeplaner. Det er nesten slutten av arbeidsuken, og værmeldingen for de neste 2 dagene ser ganske gunstig ut. Hei, har du lagt noen planer for helgen ennå? Jeg vurderer fortsatt alternativene mine for lørdag og søndag. Ikke ennå. Hvorfor? Har du noe i tankene som kan være av interesse for oss begge? Det er mye hype for tiden rundt den nye kunstutstillingen som nettopp åpnet på Nasjonalgalleriet i sentrum. Jeg har hørt at det er et ganske populært arrangement, med flere samtidskunstnere fra hele kontinentet. Det er noe kontroversielt på grunn av installasjonen hennes abstrakte natur, men jeg er veldig nysgjerrig på å se det. Jeg synes at det ofte er mer intellektuelt stimulerende å oppleve kontroversiell kunst enn å se mer tradisjonelle verk. Har du lyst til å bli med meg på lørdag morgen før folkemengdene blir for store og overveldende? Jeg blir gjerne med deg. Kanskje vi kan nyte en formell lunsj på den nye bistroen i nærheten etterpå. Det høres ut som en fantastisk plan. Jeg skal bestille bord for oss for å sikre oss et bord. Har du tenkt å bruke resten av søndagen på å forberede deg til den kommende presentasjonen vår på mandag morgen? Jeg foretrekker å fullføre de profesjonelle forberedelsene mine fredag kveld, slik at jeg kan nyte en full hviledag. Det er en veldig disiplinert tilnærming som jeg nok burde prøve å ta i bruk for min egen balanse mellom jobb og fritid. Jeg synes jeg er mye mer kreativ og fokusert når jeg gir meg selv en total pause fra jobbrelaterte tanker. Jeg er enig. Produktiviteten vår forbedres ofte av kvaliteten på fritiden vi unner oss selv i helgene. Jeg sender deg en melding med nøyaktig tidspunkt og sted for utstillingen når jeg har sjekket timeplanen. Utmerket. Jeg skal sørge for å være punktlig slik at vi kan bruke tiden vår best mulig på å utforske galleriet sammen. Jeg gleder meg virkelig til dette. Det blir en forfriskende forandring fra vårt vanlige profesjonelle miljø. Jeg føler det på samme måte. En dose kultur og en hyggelig lunsj er akkurat det jeg trenger for å avslutte denne uken. Leksjon 25. Pålitelig forbindelse. Jeg er glad for å se at den tekniske infrastrukturen i dette nye anlegget er så avansert som de hevdet i brosjyren. Er forbindelsen rask og pålitelig for dine dataintensive oppgaver? Jeg må sørge for at videosamtalen min ikke blir avbrutt. Ja, Wi-Fi-en her er utmerket. Den er betydelig raskere enn tjenesten vi brukte på vårt forrige sted. Det er mye hype rundt overgangen til 5. generasjons trådløs teknologi i urbane forretningssentre som dette. Selv om det er en trend for sin hastighet, er plasseringen av nettverkstårnene fortsatt et kontroversielt tema i lokalpolitikken. Jeg tror at en stabil internettforbindelse nå er like viktig for en bedrift som strøm eller innlagt vann. Jeg skal kjøre en siste sikkerhetssjekk på det private nettverket før vi begynner å overføre de konfidensielle klientfilene. Opplever du at nettverkets hastighet har en direkte innvirkning på din generelle profesjonelle tilfredshet i løpet av dagen? Absolutt. Det kan være utrolig frustrerende å oppleve tekniske forsinkelser når vi jobber under så strenge tidsfrister. Jeg vil informere ledelsen om at jeg er svært fornøyde med de nåværende teknologiske tilretteleggingene på dette arbeidsområdet.
Det er en god idé. Positiv tilbakemelding er ofte like viktig som å rapportere problemer når de oppstår. Jeg synes at påliteligheten til verktøyene vi bruker lar oss fokusere utelukkende på kvaliteten på det kreative resultatet vårt. Når teknologien fungerer sømløst, blir den faktisk nesten usynlig, noe som gir en mer naturlig arbeidsflyt. Jeg skal begynne telefonkonferansen min nå, i trygg forventning om at signalet vil forbli sterkt gjennom hele presentasjonen. Jeg vil fortsette undersøkelsene mine. Gi meg beskjed hvis du opplever uventede svingninger i tilkoblingshastigheten. Jeg setter pris på den tekniske støtten din. Det gir meg mye trygghet mens jeg presenterer for styret. Det er mitt ansvar å sørge for at vårt digitale miljø er optimalisert for vår felles suksess i dag. Jeg er sikker på at dette blir en av de mest produktive øktene våre siden vi flyttet til dette profesjonelle senteret. Jeg deler din optimisme. Å ha de riktige verktøyene og et pålitelig miljø er grunnlaget for arbeid av høy kvalitet.